There's a road from Vegas to nowhere, someplace better than where you've been. A coffee machine that needs some fixing, in a little cafe just around the bend. Takk, Åsta. Det satte helt sikkert din venninne pris på at du dedikerte den låten til henne. Det der stor idrett, det du driver med på scenen. For du klarer å gjøre den låten helt til din egen, og du klarer å balansere volumet og den store stemmen du har, så det blir interessant å høre deg gjennom alle de gangene du synger I'm Calling You. For det kan bli litt, det repetativt, og det kan bli litt for mye. Der var du kjempeflink til å balansere stemmen din hele veien. Du traff meg rett I hjertet. Tusen takk. Mariann? Ja. Veldig... jeg enig med Fredrik. Jeg traff hjertet mitt også. Med en gang du begynte å synge, så du lirer ut disse griselekkere vokallydene dine, så frauser jeg over ryggen. Du så dyktig vokalist at jeg vil gjerne at du skal eksperimentere enda mer med stemmen din. Så sånn det blir enda mer interessant, for du har så sinnssykt masse bra å komme. Så du kan leke enda mer, og have fun with it. Benedikte? Ja, hva skal man si? Altså, jeg enig med de to foregående. Den traff meg også. Nydelig. Masse lykke til, Åsta.